inne i bussen. Når barna har kommet på, skal de gå pent og rolig inn i bussen og finne seg et ledig sete. Jeg lukker ikke døra før alle har kommet seg inn i bussen, og jeg begynner ikke å kjøre før alle har funnet seg en plass. Skolesekken skal plasseres på fanget eller på gulvet mellom bena. Og med en gang du har satt deg, må du ta på deg setebeltet. Alle må bruke setebeltet. Jeg vil ikke at sekker og bager skal slenges i midtgangen eller ved dørene. Da blir det vanskelig å komme fram i bussen, og det er fort gjort at noen snubler og faller.